Ja, velkommen til Vertus Show. Jeg har vært på ferie, så det har ikke blitt så mye jobbing med Vertus Show da, men jeg har jo jobbet litt nå etter ferien da med å installere nytt verktøy for utviklingen da. Så nå har jo Microsoft kommer med Visual Studio 2015 da, som er meget bra da. Og stor var jo min forbøyelse da jeg oppdaget at jeg kunne lett åpne gamle prosjekter som har vært laget med Microsoft Visual Studio 2008. Så det blir jo en del år tilbake da, så jeg ble ganske imponert over at det ikke var noe problemer der. Så det er jo virkelig bra. Her ser man da Visual Studio Express 2015, som er gratis for alle å bruke. Og det er jo helt fantastisk at Microsoft lar folk å bruke dette her gratis da. Og det er jo et virkelig bra verktøy. Så. Men tilbake til Vertex Show, så har jeg innført en ny metode for å triangulere. Det var jo Dela Arnau som utviklet den rutinen for å triangulere. Det vil si det er jo den metoden jeg bruker da. Så nå har jeg også har en opsjon for å kunne velge å bruke vilkårlige punkter, altså man kan sette ut punkter helt vilkårlig og likevel triangulere med et godt resultat da. Så, men det kan vi forresten se på nå med en gang. Jeg har en meny her med test, men ja, vi kan jo den lager sånn random points da. Altså vilkårlige punkter da. Så vi kan, her kan man oppgi hvor mange man vil ha, for eksempel vi kan ta 100. Og da fikk vi 100 vilkårlige punkter her da. Så kan man bare klikke tool B, og så TN der, knappen der, og så her har vi to opsjoner da på triangulate med polygon points. Det betyr at man kan triangulere noe, et sett av punkter som er blitt lagt ut som et polygon. Men det kan vi ikke bruke her. Her kommer punktene helt som vilkårlig, så her må man bruke points. Så bare klikker vi i vinduet her, og dermed så blir det triangulert. Og vi kan ta en ny. Da, bare 20 kanskje for å se bedre. Og bare klikk, så får vi triangulert det. Og det som er litt artig nå med dette her systemet, det er jo det at man kan triangulere med et godt resultat uansett hvordan punktene står. Og hvilken rekkefølge de har. Det har jo ikke noe å si om de er klokke, om de er med klokke, eller går mot klokke og sånne. De kan være helt hulter til bulter, altså. Men for eksempel hvis du lager nå bare en sånn sett ut noen punkt i firkant her, og så kan vi ta noen mindre firkant inni her, så. Tar det liksom bare på helt sånn vilkårlig her, så
kan vi select vertex og select alle de punktene, og så bare triangulere de. Og da kan vi jo select noen triangler her som vi kan delete. Dermed så kan vi lage hold i messene. Sånn for eksempel. Og så kan vi da select alle de APS'ene der, og så extract og på sånn da. Og vi kan jo gjøre dem mer nøyaktig. Vi kan jo bruke for eksempel et rektangel. Legne et rektangel, sånn. Og så kan vi sette ut et mindre her. Og ja, vi kan jo kopiere det der. Vi kan select det, og så duplicate. Og flytt den litt på x, bare på x. Sånn. Og vi kan repetere duplicate selected face og move. Rett etter, kanskje. Og kan ta det til. Duplicate, move. Sånn. Og hvis vi nå slekter all face, og så bare sletter vi de. Og så slekter vi alle punktene her. For punktene de blir stående igjen, selv om vi sletter trianglene. Så kan du triangulere de. Og så kan vi da slett. Kan vi slekte noen facer og slett de da. Hold den under shift, så kan vi velge flere. Edit, select all select face. Så. Og vi kan da selvfølgelig extrakte noe også. Så. Så da kan man jo lage mye artig med det. Så man kan jo lett bygge et hus da, for eksempel. Ja, vi kan jo ta et nytt her nå og lage en dør og per vindu og sånn. Jeg tegner opp en bag der først, og så kan jeg jo tegne inn en, for eksempel en dør her. Kan vi tegne noen vinduer. Og jeg kan select vinduet der. Og kopiere det for å få samme størrelse på det. Og vi flytter da bare på x her. Ja, han satte der for eksempel. Og så kan vi ta et par vinduer i andre etasjen også. Og da må vi flytte bare y der. Ja, han flytter opp så høyt, kanskje. Eller, ja. Duplicate, og så flytter vi på x bare. Her. Så. Og så selekter vi all face og delete all face. Og så velger vi punktene. Og triangulere da. De.
Og så velger vi selekter vi de feisene vi skal velge slutt. Den på døren der, sånn. Og delete, selekter feisene. Så får vi jo noe som ligner på en vegg da. Yttervegg da. Eller, ja. Så kan vi da extrakte litt så vi får en tykkelse på veggen da. Select all face. Og extrakt, ja vi kan ta det for eksempel 7. Det skulle vi ha. Ja. Sånn. Og da kan vi select multiple face. Bare select alt her nå. Duplicate. Det, og så move. Og bare på set nå. Så kan vi flytte den der litt. Sånn, ja. Ja, nå fikk vi en dør på begge de veggene der, men det... Det gjør jo ikke noe. Og så må vi kanskje ha et par vekker til der. Kan vi bare flytte alt her nå med oss. Bruk til biltastene her nå. Og kontroll for å flytte på set. Så, og ja, vi kan jo også rotere alt på tegningen her nå, sånn at vi kan, eller vi kan også tegne veggen litt for seg selv der, den andre veggen der imellom. Vi kan tegne litt for seg selv. Så blir det enklere så skal tegningene overlappe hverandre her. Vi bare tegner opp et rektangel her for eksempel. Ja, kan ta der også. Og vi kan lage et rektangel her, samme størrelse på vinduet her. Bare selekter vi det. Og flytter det over da. Bare flytt på... Ja, vi må rotere den 90 grader da. 90 på y. Og så må vi da flytte inn så vi får på får det på planene på til veggen ja. Så vi må flytte litt på X og sånn så ja der har vi det som cirka på planene der der kan vi bare kopiere det. Duplicate, select face, og move. Og jeg flytter den på set her nå. Ja, det et der, kanskje. Og et til, kanskje. Duplicate. Det et der. Og vi må kanskje ha et i andre etasjen også. Duplicate, move, y.
Det blir ikke nytt. Nå på. Sett. Det blir ikke nytt. Så flyttet hit. Der så. Selekter vi bare alt her nå. Alt av de feisene på den veggen der. Og litt. Selekter vi vertexen, eller punkten da. Og triangulerer de. Så. Og så selekter de feisene der. Og ned i skift. Og delete de. Og da må vi lage en tykkelse på den veggen også. Selekter vi ja, den multiple paste her. Og extract 7. Så selekter vi alt igjen. Og flytter da den litt på X her nå. Vi må da også flytte litt på setteren. Ja, sånn. Så vi må se om vi finner den andre veggen. Ja. Se hvor det blir av den da. Ja, den vi. Der vi den. Bare select multiple face. Select den. Og move den opp da. Eller på set. Ja, nå må vi flytte alt her på. Ja, og så kan vi da bare dra den opp. Der. Og så begynner vi jo på noe som ligner på et hus da. Så. Og vi kan selvfølgelig lys uvenner på det tannet utseendet. Ja, vi må vel ha gulv og tak og sånt, men det ikke så vanskelig på det til. Men det var jo mest for å vise dette her med triangulering av hvordan man kan triangulere litt sånn områder som det skal være hull i, altså. Hvordan man kan gjøre det, da. Og med hjelp av den punkttrianguleringen der, så er det fullt mulig å gjøre slike ting. Hvis man søker litt på nettet om deler av nu, så vil man finne mange
bilder med triangulering med den metoden. Det jo, man kan jo nesten lage kunstverk med den trianguleringen der. Og det spesielt nyttig da, når det kommer til intersections, altså man fører to objekter inn i hverandre, og så kalkulerer man hvor objektene møtes. Og på avsett punkter der, dermed så kan man lage skjeller da. For eksempel, jeg kunne laget et I stedet for å gjøre det sånn som jeg gjør det nå, for å lage disse vinduene her, så kunne jeg også ha laget en boks, for eksempel, med en dybde på, så bare førte jeg inn I veggen her også, og kalkulert intersections. Så jeg har fått kalkulert hvor skille mellom de objektene. Men kan vi se på det også? Vi kan tenke for eksempel bare et rektangel her, og så et mindre her. Kan vi select det, group, extrude den litt, for eksempel 20 her. Select alt, multiple paths. Og så gir vi et spesielt navn på den. Vi kaller den for Inter. Og så velger vi det justest. Kan vi delete av unnsett, har vi bare den, og så den. Kan vi flytte opp litt der, sånn at det kommer Nå går jo dette objektet inn I denne planen her, I denne rektanglen. Så nå kan vi kalkulere de intersektionsene her. Vi kan flytte den litt så vi kommer på det andre trianglet der også. Og så selekter vi da det planet her. Den. Og så test intersections. Nå får vi opp en bok som viser hvor mange edge, eller kanter, som det objektet har. Som vi førte inn I det planet. Det 12. Og hvis vi nå selekter den inters der objektet som vi førte inn I veggen, så kan vi flytte bort nå. Og vi ser punktene står igjen der. Så nå kan vi også bare delete facen der. Da kan vi select punktene der og triangulere de. Og så kan vi da bare select I facene der, og så slett I dem. Så det var også en måte å gjøre det på. Altså bare føre det objektet der, og så kalkulere intersections. Så det liksom den intersections jeg har jobbet da mest med nå da. Pluss lagt inn den nye rutinen for triangulering av punkter. Ok, det var vel det viktigste jeg hadde nå. Men vi kan jo se litt på den modellen av den gårdslandskapet jeg lagde. Det var jo veldig morsomt å lage den modellen der. Det bare sånn helt sånn simpel, enkel modell, men jeg laget den jo bare for å
og utvikler den bokfunksjonen med kamera, sånn at jeg kan gå rundt med kamera og se. Maximize, bruke ljusboken med. Så... Det är väldigt morsomt att man kan följa terrängen som med kamera. Nu väljer ju inte kamera automatisk följ terrängen som det har det är ju ganska komplicerat att laga det som men jag kan I vart fall styra kamera upp och ner och sånt. Kan bikta upp och ner sånt så att jag kan gå I den riktningen där centrum är. Så Så det verkar ju faktiskt som en slags flygsimulator nästan. Så ska jag upp den backen som har den längd med ditt bakover så. Klättrar upp. Så man kan gå precis hur man vill. Man går runt husen där man. Kan gå under brua här. Och in I den passagen här. Och så där. Det var lite morsomt. Det var så enkelt att laga en sån bok kamera. Okej. Men det var väl det. Jag hade visat bland nu. Okay, thank you for watching.